Takk, president. De kommende årene vil vise oss om vi greier å legge godt nok til rette for, i de største og de mellomstore byene våre, for å nå målsettingen om at all øke i trafikk skal skje med kollektiv, sykkel eller gange, det såkalte nullvekstmålet. Men med stadig flere elbiler faser inn i den norske bilparken, så er det ikke nødvendigvis en utfordring for CO2-utslipp om biltrafikken vekser, men like mye handler dette om gode bymiljø, der fotgjengere og syklister skal ha sin naturlige plass, uten at de skal bli fortrengt av biltrafikk og areal som blir opptatt av bilen. Vi ønsker levende bymiljø der folk ferdes, der en kan drive handel, service og etablere gode byrom, der det er hyggelig å oppholde seg, for innbyggerne og tilreisende med minst mulig støy og støvforurensing. Kristiansand er en by som etter hvert har vokst seg så stor at vi her ønsker å gjøre tiltak for å legge bedre til rette for det som skal ferdes på kryss og tvers i byen. Og da må skje med gange, sykkel og kollektiv. Kristiansand-regionen ønsker å komme i posisjon for å forhandle byvekstavtalen med staten, og det er bra, og det er lokalt ønsket, og det er viktig for oss som skal gjøre vedtak her i Stortingssalen. Fylkeskommunen støtter også opp om en slik avtale med å stille selvskuldsgaranti. De vedtak Stortinget i dag blir invitert til å gjøre er et viktig skritt på veien for å komme i mål med en sånn avtale. Likevel, det skal nå forhandles, og håpet er at den skal komme i mål tidlig neste år. Men dersom en sånn avtale ikke kommer i havn, så har Høyre i merknadsform lagt inn en reservasjon om at dagens bomsystem i samferdselspakke 2 da må videreføres. I dette ligger både en videreføring av nivå på takster og plassering av bomstasjoner. President, det er et sterkt ønske om at byvekstavtalen i Kristiansand om en byvekstavtale i Kristiansandsregionen. Dette var en modell som Høyre etablerte når vi satt i regjering, og som har tjent de største byene godt. Nå står Kristiansand for tur. Vi håper de kommer i mål både med forhandlinger og prosjekter som er tiltenkt skal inngå i planen. Så er kunsten å finne de gode og smidige løsningene som gjør at tiltakene og kostnaderne holder seg på det forventede nivået, slik at vi får mest mulig igjen for pengene som nå blir investert.